første kan jeg snakke helt inn I mikrofonen. Mm. Så sett I gang den der. Nå skal vi se om jeg, for før så fikk jeg til å skru opp og skru ned. Vi hørte det selv. Mm. Nå tror jeg løper meg fort å gjøre det sånn, når det ting som på nettet, skal vi se. Så det mm-hmm. Det blir kul å ha den her I truten hele tiden. Hva kaller det? Kul å ha den I truten hele tiden. Det må nesten, for det ser jeg som... Skal vi se. Jeg Og nå tror jeg faktisk smoket forsvinner seg. Mm. Først så trodde vi at de forsvann. Ja. Nå tror jeg vi gjør det på ordentlig. Ok. Skal jeg teste det? Hvis jeg stopper en sånn nå. Så skal jeg flytte nå. Hello baby! Hello. Så ser du på metrene her, du kan snakke ganske høyt nærme mikrofonen. Mm, jeg ser det. Det tror jeg funker. Da blir det mer... Bil og mil! Tror jeg. Først skal det ha vært. Så skal jeg skru den her. Jeg skal se om jeg kan skru opp smoke igjen nå. Litt sånn... Nå smoke lavt. Pustet frisyrer de har. Ja. Jeg elsker det. Den skjer på opptaket også. Yes, baby! Det jo samme frisyr som jeg. Skal vi se om jeg fikk til å fede. Da ble jeg jævlig proft, skjønner jeg. Hvis jeg kan finne på å fede sånn, så fede jeg tilbake. Sexit. Tror jeg. Jeg kan stoppe med å være sikker. Så sist nå. Ah, kom igjen. Sist nå hørte man mer, så ble det dobbelt, for at vi trodde